Staking. Staketeknikk gjør vi i flate partier. Kanskje slak motbakke, men hovedsakelig flatt. Viktig å tenke på ved staking er fall i kroppen framover, tyngden fremre del av foten, og at det er magemusklene som drar deg framover. Du kan tenke at du trykker navlen inn i magen, da drar du til med magen. Stram magen, ta i armbruk, ta taket cirka midt på låret. Også på staking er det viktig å ikke bli for djup. Ekte sportsglede er riktig skiteknikk. God tur!